president. Det jo, som har blitt sagt, ganske bred enighet i komiteen om at mange av virkemidlene som skisseres i denne proposisjonen gode virkemidler. Det avgjørende at vi har tidlig intervensjon. Det avgjørende at man får tilbud om rehabilitering tidlig. Det avgjørende at man unngår at folk nærmest automatisk får lange sykefravær hvis de kunne vært tilbake på jobb tidligere. Og så det også, som flere representanter har vært inne på, helt avgjørende at sykemelders ansvar presiseres og klargjøres. Det selvfølgelig et vanskelig dilemma for mange sykemeldere, for de jo på den ene siden ansvarlig overfor sine pasienter, og ansvarlig for at pasientene ikke bare får en forsvarlig behandling, men også får en sykemelding dersom det riktig. Samtidig så det grunn til å tro, president, at det gått en automatikk i at man gir et visst sykefraværsløp for alle som har bestemte sykdommer, uten at det ligger den nødvendige individuelle betraktning og behandling bak. Og det en utfordring. Men så jo også det viktigste sykemelder kan gjøre, jo også å bidra til at pasientene, eller de som syke, kommer tilbake til jobb. Og det kanskje det skorter mest på i dagens system. Det jo sånn at helsepersonalet har jo trening i sykemelding. Det en naturlig del av deres utdannelse. Men fokuset på hvordan man skal få folk tilbake i arbeid, altså rett og slett på å se det friske i folk, har det kanskje vært større mangler i forhold til. Siden det i det store og det hele ganske bred enighet om mange av disse forslagene, så har jeg lyst til å knytte noen betenkninger til det, som også Høyre har presisert i merknadsform. Jeg slutter meg for øvrig selvfølgelig også bak de merknadene som komiteens leder hadde, med tanke på de forslag og merknader som Høyre og FrP står sammen om, som først og fremst preges av at vi noe mer utålmodige og ser grunn til å sette fristene noe tidligere, nettopp for å unngå langsiktig sykefravær. Det har i de foregående ukene vært nok en runde med turbulens og kritikk mot NAV-systemet. Jeg av de som skeptisk til at politikere ved enhver korsvei skal skrike mot systemene. Ikke for at systemene våre ikke har mangler, for det har de, men rett og slett for at vi også må la reformer få tid til å virke. Derfor det ikke ofte at Høyre går på denne talerstolen og minner om at vi hadde en annen innretning på NAV-reformen enn den som faktisk kom. Og jeg skal heller ikke bruke mye tid på det nå. Men det en ting som har kommet fra med NAV-systemet som Høyre har vært opptatt av lenge. Og det at det en fare for overbyråkratisering, altså en fare for at systemet blir så stort og rutinene og innrapporteringskravene blir så mange, at man glemmer det NAV-reformen egentlig skulle gjøre, nemlig følge opp den enkelte. Utgangspunktet for NAV-reformen var jo ikke en geografisk samlokalisering eller en organisatorisk samlokalisering. Det var virkemidler for å få et NAV-system, eller for å få et system som var bedre på å følge opp den enkelte bruker. Jeg tilhenger av at man skal ha rapporteringsrutiner. Jeg tror det viktig at man måler og rapporterer. Men jeg synes samtidig det viktig at man ikke stirrer seg blind på å måle innsats. NAV måles i dag ukentlig eller biukentlig på 15-20 forskjellige kriterier. Veldig mange av de dreier seg om nettopp disse tingene vi diskuterer i dag. Hvor mange dialogmøter man har, når dialogmøtene etc., etc., etc. Det kan være nødvendig i en overgangsperiode, rett og slett for å sikre at man får en kultur også i NAV-systemet, for å bidra til at folk kommer raskt tilbake til arbeid. Men på sikt så tror jeg det en mye bedre innfallsvinkel at NAV-systemet, som andre offentlige systemer, måles mer på måloppnåelse og mindre på innsatsen. Det vil si at det for å sette det litt på spissen, mindre betydningsfullt nøyaktig hva NAV gjør på det enkelte NAV-kontor. Det avgjørende hva slags resultater man får. Det Høyres betenkning. Når vi nå allikevel støtter tiltakene som regjeringen har lagt fram, har det både noe med respekten vi har for IA-forhandlingene og det viktige og sentrale arbeidet som partene har der, men også fordi at vi tror at disse kravene i en overgangsperiode, i en viktig overgangsperiode, viktige for å skape en ny kultur, eller videreutvikle en ny kultur, både på arbeidsplassene, blant sykemelderne og i NAV-systemet. Takk.